En gammel mann er siktet for å ha ranet Gjensidige Nords filial i Oslo sentrum i dag tidlig. Mannen ble pågrepet ved universitetets bygninger i sentrum etter å ha forsøkt å gjemme seg blant studentene. Og har ranet Gjensidige Nords filial i Oslo sentrum i dag tidlig. Raneren truet personalet med pistol og stakk av med et ukjent beløp i en plastpose. Vitne så at raneren gikk inn i en av bygningene til Universitetet i Oslo. Store politistyrker sperret av området, og ved ti-tida ble mannen pågrepet i lokaler til Norges kristelige studentforbund.